Vi har jo ikke tatt opp i styret det med sjakkturnering. Jeg håper jo ikke det at dere blir satt matt hele gjengen. Det ville vært trasig om de reiste hjem fra bibelkonferansen og sa at jeg var matt. Ja. Kjekt å få være i håp med gjengen. Kjekt å få være i håp med medarbeidere. Kjekt å se dere. Og så, ja, ikke minst se dere. For i fjor når en sto og preikte, så jeg noen der, og så jeg noen langt der bak. Om de sov, eller hva de gjorde, det aner jeg ikke. Jeg holdt på med mitt. Nå ser jeg dere alle sammen. Fantastisk hall å være i. Og jeg er som sagt på Bibelen av Kørkamp på KBS Byggeland, og Ingebrigt Sørv får ned der, og han skrøyt voldsomt av hallen. Jeg må nok bare bite det sure eplet og si denne er bedre enn den i hele Lyngdal. Det kniper litt for en lyngdøl, det, men ok. Litt ydmyk før en er iblant. Så det var fantastisk anlegg, det må jeg si. Så det. Ja, noen kjenner jo til at jeg har vært lærer før i tida. Jeg er vant med 3 kvarter. Somtid hadde vi dobbelttime. Neida, vi skal bruke vet. Vi ber sammen, Far i himmelen. Vi takker deg for ordet ditt. Og så ber vi om et ord i kveld. Og fortsett å få gjøre sin virkning i dens liv som trengte det. Til ære for ditt navn. Til nytte for meg som er her. Amen. Det ordet som vi skal ha til påminning, for det er til påminning. Det er et enkelt ord som på et vis blir en overskrift. Vi henter ut noen ord i det ordet. Det er et vers i Josvas bok, kapittel 21, vers 45. Det er en konklusjon. Josva 21, 45. Der heter det sånn: «Ikke ett ord slo feil av alle de gode ord Herren hadde talt til Israels hus. Det ble oppfylt alt sammen.» En fin junidag i 1950, en lørdag, det stod der et bryllup i Bjelland kirke i nåværende Marnardal kommune. Noen mil nord for Mandal, for dere som ikke er kjent. Ved alteret sto en snart 25 år gammel brudgom. Ved hans side sto ei tidehaga yngre brud. De var født i samme måned, i samme år, ifra forskjellige bygder. Presten henvender seg til brudgommen, og så spør han: «Vil du ha, nevne bruden ved navn, som hos deg står til din ektefelle?» Han svarer bestemt ja. «Vil du elske og ære henne, og bli hos henne i gode og onde dager, inntil døden skiller dere ad?» «Ja.» Bruden fikk like etterpå deg det samme spørsmålene. Svarte like fast ja. Han som fikk spørsmålet først, snart 25-åringen, han holdt det løftet til en januardag i 1910, da døden skilte de ad. Han sto fast ved løftet. Så synger vi en sang som vi kanskje ikke synger så ofte. 388. «Vår Gud gir oss løftet. Vår Gud holder ord. Han er fra sitt tilsagn, kan vike.» Og i koret heter det: «Guds ord, det stender fast, det er som en klippe i vel og i ve. Stor er din
trofasthet. Han talte Gud om Israelsfolket til Israelsfolket. Gud har talt. Og la ikke nå blankpussa igjen det som jeg er viss om at dere kjenner til. Det som vi heller fram, og det som er så viktig, og det som er selve hovedutfordringen i dag, det er dette. Denne boka her inneholder ikke Guds ord. Denne boka er Guds ord. Det er her kampen står i dag. Om tilliten til Guds ord. Bibelen er Guds ord. Gud har talt. Han talte ved profeter, han har talt ved apostler. Og det er interessant å se hvordan de selv gir sitt vitnesbyrd om det. Det som de taler. Når David i 2. Samuels bok 23, vers 2, taler, så sier han, Herrens ord er på min tunge. Når jeg nå taler, så taler jeg Herrens ord. Det er ikke egne ord og egne meninger. Gud taler gjennom meg. Og det er også det som Jeremia blant annet sier i kapittel 2. Når han vitner sånn, og sier han, Herrens ord kom til meg, og det lød så. Gud har talt. Og Gud taler gjennom denne boka her. Og så kjenner vi Peter. Dette er påminning, husk nå det. Skal jeg påminne deg om Peter sitt vitnesbyrd? Når han snakker om det profetiske ord, som er desto fastere. Han talte om et voldsomt syn han hadde hatt på fjellet. Da Jesu herlighet blir åpenbart for dem. Men så sier han, det er noe som er fastere. Det er det profetiske ord. Og så sier han i det kjente verset, 2. Peter på veien, 21. For aldri. Jeg merket det. Aldri. Ikke under noen omstendigheter. Er et profetord, hva er det? Det er et ord båren fram ifra Gud. Aldri er et profetord brakt fram ved menneskers vilje. Det var ikke Jeremia som sa, her må sies et kraftig ord. Her må vi få sagt det skikkelig. For her er det ille i Israel. Nei. Det var Herren som talte ved Sion, og så brukte han Jeremia, så brukte han Jesaja sin munn, så brukte han profetene. Men de hellige gudsmenn talte dreven, og ordet dreven, det er et sterkt ord. Det er nærmest noe som tvinger seg på. Vi må bære det fram. Dreven av den hellige ånd. De talte ganske enkelt på Guds vegne. Denne boka er Guds ord. Hele boka. Det er kjent ifra 2. Timoteus brev 3. Hele skriften. Ja, hvor mye mangler da? Hva er det som ikke er med da? Hele skriften. Ifra i begynnelsen skapte Gud til åpenbaringens ammen er innånda av Gud. Og så kunne vi talt videre, men det ligger utenfor hva det er nyttig til. Jeg håper du disse dagene skal oppleve at dette ordet er nyttig. Nyttig til veiledning, til trøst, til oppmuntring, til opptuktelse. Det kan dette ordet skape. For det er Guds ord. Det er han som taler gjennom det. Innåndet av Gud. Nå er det en stemme som kan høres i dag som sier, men vi tror jo ikke på en bok. Vi tror jo på en person. På Jesus. Det høres veldig greit ut. Men det er umulig å skille Jesus ifra boka og boka ifra Jesus. Han er bokas innhold og opphavsmann. Han er selve ordet i ordet. Og skal vi tro på Jesus, så må vi tro på Bibelen som Guds ord.
For hva sier Jesus i denne innledningen til bibeltimen langs Emmausveien? Så treige dere er, sa han. Til å tro i hjertet, til å tro alt det profetene har talt. Lukas 24, vet du. Kan tro alt. Skal vi tro på Jesus, og vi tro på Jesu Bibel? Han er opphavsmannen til den. Han er hovedpersonen. Og så la oss med en ting til. Som sagt, ordet et utgangspunkt. Det slo ikke feil. For avlegg et vitnesbyrd her, sa han. Fulgte Israels folket. Det slo ikke feil. Hvis du går inn i et bibelleksikon, det er veldig kjekt. Jeg håper dere har bibelleksikon. De er så nyttige når du studerer Bibelen. Og så slår du opp på ordet trufast. Så vil du finne følgende. Se også. Og så er det et ord der han. Pålitelig. Se pålitelig. Dette er til å lide på. Du vet, det hender av og til dessverre at det heter om personer, du skal ta det med i klypa salt, det han sier. Det er ikke kjekt å være en sånn person. Du trenger ikke ta det med i klypa salt, det som stender her. Det er pålitelig. Herrens ord. For det er troverdig. Det ble spurt, jeg vet ikke om det var i en klasse, eller om det var en søndagsskoleklasse, det skal være usagt. De hadde talt sammen om Gud, talt sammen om hvem han var, hvordan han var. Og så spør læreren, er det noe Gud ikke kan? Det ble litt stille, for ikke sant? De hadde jo hørt det. Han kan jo alt. Fortelles det, det var en av elevene, eller var det søndagsskolebarna som rekte opp hånda og sa, jeg vet noe han ikke kan. Vet du noe Gud ikke kan? Ja. Ja, det må du fortelle. Han kan ikke luge. Dere vet hva luge er, det er sånn sørlandsuttrykk. Ja. Han kan ikke snakke usant, Gud. Og hadde helt sikkert lest noe, hørt noe. Og så sier Bibelen det sammen. Nå skal jeg ta et vers ut av sammenhengen. Det stemmer, selv om det handler om løftene. Men verset der i Hebreerbrevet 6,18, der er et uttrykk der som jeg synes er så nydelig. Det utelukker at Gud kan lyve. Når du disse dagene sitter og lytter til forkynnelsen, leser fra denne boka, så skal du få si til deg selv, Gud, du sier ikke på liksom. Du sier det på ordentlig for å bruke barnas språk. Det utelukker at han kan luge. Stor er hans trofasthet mot sitt ord. Han kan ikke. Og la meg sette det på spissen uten at du misforstår det. Om Gud hadde ville fare med usannhet, så hadde han ikke kunnet det. For han er bunden av sitt ord og sine løfter. Stor er hans trofasthet. Det stender fast, sier Bibelen. Gud vil aldri komme til å bryte løftet sitt. Det er sannhet. Jesus sa det selv. Når han ba i si bønn, Johannes 17, det er Jesu bønn, vet du. Ditt ord er sannhet. Summen av det er sannhet. Summer det sammen, og det blir sannhet. Hans ord. Du kan sannelig med stole på det. Han er trofast. Og så kjenner vi ordet fra ordets salme, salme 119. Til evig tid. Hvor lenge er det? Hva tid er det slutt?
til evig tid står ditt ord fast. Ja, det er flott. Men hen sender fast henne. Det som ingenting forandres i himmelen. Han er til å stole på. Jesus hvert ord har beseglet, synger vi i sangen. Den gang hans hjerte brast. Og det heter, vet du, i 1. Korinterbrev, 2. mener kapittel 1, vers 20, så mange som Guds løfter er. Har du noen løfter sånt? Der er haugevis av de, for å si det på godt sørlands. Der er haugevis av de. Og kanskje har du noen sånne løfter. Og kanskje er det noen som er, å Gud, kan jeg holde fast ved det? Vet du, i kamp og strid, i anfektelsen, så er det sånn, kan jeg tro det? Skal du høre? For så mange som Guds løfte er. Når du tenker på ditt løfte. Med ham har de fått sitt ja. Jeg garanterer, sier Jesus. Jeg garanterer. Jeg sier ja til det. Ved ham får de også sitt ammen Gud til ære ved oss. Jeg bekrefter innhold og sannhet. Det er en løfteskonto i Guds ord. Du kan bare øse ut. Og veda, det er god dekning. Han garanterer. Han har beseglet det. Det slo ikke feil. Ikke ett ord slo feil. Av de gode ord. Herren hadde talt noen gode ord. Nå skal jeg gå litt ut av verset. Men vi skal ta med dere det. Vi skal bruke ved det. Jeg skal ikke preke lenge. Da han har reist, andre er trøyte. Vi ser alt her nå. Nå er dere så nærme. Ja. De gode ord. Vet du hva som er godt med gode ord? De gjør så godt. De er som salva på sår deg. Og det er noen sånne ord som gjør så godt i situasjoner i livet. Og nå vil jeg ta fram et av de gode, pålitelige ord. Tre ord, for å si det sånn. Skal vi ta nå mot slutten. Og vi sier sånn, når noen synder. Det hadde vært interessant med vitnemøtet nå, og du skulle vært dønn ærlig når du vitner om hvordan du har det. Og så kan det hende, da kommer et eller annet vitnesbyrd. Jeg har så vondt for å tro at akkurat det er tilgitt. Jeg vet ikke om du har det sånn. Jeg møter noen mennesker som har det sånn. Det er anfektelse. Det var godt du kom. Nå skal jeg lese et ord om trofasthet til deg. Skal du få høre? Det er så kjent og godt. Men han er trofast. Og du er bibelkjent, det vet jeg dere er. Og du har kanskje allerede tenkt hva for et ord det er. Sitert det med deg selv. Og nå skal du få hørt det. Dersom vi bekjenner våre synder. Punktum. Nei. Komma. For den setningen kan ikke stå alene. Dersom vi bekjenner. Ja, hva da? Hva da? Vi blir ofte opptatt med vår bekjennelse. Og bekjennelse er viktig. Et bekjennelse betyr å si det samme som. Det var det han opplevde David. Når han hadde tusket litt med Urias hustru Batseba og til i liv av mannen, og Herren sa til han, det her må vi få gjort opp. Nei, det kommer ikke på tale. Og så gikk han sånn cirka et år. Til profeten Nathan kom og sa, du er mannen. Så skrev David i salme 32, da bekjente jeg. Da sa jeg det, du sa Gud. Jeg ble enig med deg. Når vi bekjenner, er han, må du høre, stor er din trofasthet. Er han trofast og rettferdig, så han tilgir syndene, bestemt form flertall.
og renser fra all urettferdighet. Tror du det er sant? Ja, det står i faktaboka. Og hva var det Israels folk opplevde? I 4. Mosebok, 21. Og nå må jeg sitere nynorsk. Nynorsk kan være fint. Ja, jeg er vel litt på tynn is her nå. Nei, nynorsk er mye fint. Og der stender sånn, du vet, i boken så stender, og når noen ble bitt av kobberslangen, av slangen, og så på kobberen, så ble de i livet. Men i nynorsk bibel, i hvert fall gamle oversettelse, så stod det sånn, og hver gang noen ble beten, og så på kobberormen, ble han i livet. Hva ofte da? Hver gang. Det slo ikke feil, det ordet. Hver gang var han trofast og rettferdig og sto ved løftet. Og hver gang er han trofast og rettferdig, når du er kommet til han, så tilgi han. Ja, det står i faktaboka. Jeg hadde sånn her sagt, vil du tro det, vil du godta det, det han sier. Du som sliter her. Det gjør Gud. Sånn er han. Stor er hans trofasthet i nåde og tilgivelse. For nåden er større enn synden så stor. Jammen. Har du hørt ungene som sier det? Ja, jeg har noen nikkeste rundt forbi her. Jammen. Det er sånn innvending det. Og vi kan av og til si jammen. Av og til sier jeg jammen. For det er at jeg vender blikket inn i meg selv. Jammen Gud. Jeg synes av og til var rimelig du ikke alltid holdt det, sa nei. Jeg synes ikke det passer alltid. Sånn tenker vi. Jeg svikter. Nå skal du få et godt ord. Det er grunn godt å gi videre de gode ord som ble gode for han selv. Og nå skal du få et godt ord om hans trofasthet. 2. Timoteus brev 2, vers 13. Er vi troløse? Det var Israels folke. Bare les historien. Herren sa dersom, og de sa nei. Men han forkastet ikke. Og kom han så stilt til du i dag, som kjenner på det skulle være annerledes. Er vi troløse? Og nå må du følge med. Her stender et sånn nydelig ord her. En annen oversettelse heter, så er han. Men jeg liker så godt det som stender her. Så forblir han. Så forblir han. Det er ikke bare sånn at han er i dag. Men han forblir i morgen og neste dag og dagen etterpå. Han holder løftet Gud. Han er trofast imot sitt ord. Ja, hva for det? For han kan ikke fornekte seg selv. Hva er det Gud ikke kan? Det er en ting til. Han kan ikke fornekte seg selv. Han kan ikke fornekte Kristi kors. Han kan ikke fornekte forsoninger. Og han kan ikke fornekte det løft han er knyttet til det. Om nåde, tilgivelse, for Jesus skyld, alene. Sånn er Gud. Eller skal vi si, sånn er far. Vet du, det er noe Gud aldri skriver. Og det er skilsmissebrev. Takk for følge. Men nå får det være slutt. Det skriver han aldri. Samme hvor elendig det kan gå med du og jeg som hans barn. Vet du hva han skriver? Er det noen som av og til er sånn fornyelsesløfte? Ja, jeg synes vi fornyer de i tida ute, jeg, men det er noe sånn. Fornyelsesløfte. Vet du hva han sier? Jeg vil igjen ta meg av deg.
Stor er din trofasthet. Sånn er Gud. Da lydde et ja i evigheten. Det ble bekreftet på korset. Det handler om Guds nåde for Jesus skyld. Han holdt det løftet. Han 25-åringen. I mest 60 år. Til døden skilte de av. Min mor og far. Himmelens Gud skal i sin trofasthet holde sine løfter. Ikke til døden skiller Gud, men til døden eller bortrykkelsen. Teg og ikke heim til møte med han, der vi aldri skilles ad. Stor er, det er et nåtidsord, din, der skal vi få rette oppmerksomheten, trofasthet. Jeg sier det igjen, sånn er Gud. Far i himmelen, takk for ordet du har gitt dere. Takk for at ordet er sant, pålitelig. Og så skal vi få lov å ta det til dere. Ord om nåde, ord om tilgivelse. Ord om trofasthet, ord om hjelp. Takk for at du er sånn som ordet ditt sier. Amen.